We're gonna play some solos. My friend here, he is gonna play two English ones. Maybe I can buy this. Yeah, boy. Simple stream. Har du TikTok? Ja, men har du TikTok? Ikke jeg. Har du TikTok? Nei, jeg hadde ikke kjøpt. Åh! I'm gonna kill myself because I have just five V-Bucks, so ja, hva er det med den? Vent. Can you please take off the headset? Nå kan du zoome opp. Yes! Seriøst? Ja, men ikke. Jeg må bare komme opp på ett igjen. Er du sur? Ja, jeg er litt sur. Nå skal jeg være sur. Se, nå skal jeg kjøpe meg. Thank you.
I can do my challenge now. 40 days of Fortnite. But I got this. Oof. After that, I should do. I'm gonna play it. For love. Well, for love, I'll put it to. And we are in the market. Okej, unsubscribe till någon som inte vill lycka. Team Lama. Det lagde en ny video. Men. Se. Nej, det. Jag blir hem. Och trycker på. Avslut abonnement. Och så trycker, och så drar jag till startsida. Poklo. Skriv igen. Poklo, skriv igen. Du måste söka på Poklo 7-9-1. Ja. 7-9-1. Abonnera. Fuck. Så. Watch the stream. Alla du is oj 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 då glasaken visa aj aj aj. He's my friend. He's subscribe. Subscribe, my friend. I have an Indian accent, but I'm from here. Ola! Vad ska du? Det heter till den gula ballen. Au, jag slår mig på picken. Ja, men hvis du ser... Hvor er den gula ballen? Jeg vet. Kanonbakken. Hæ?
Nå er han nede. Poklo! Hvor er gule ballen? Ukjent venn. Jeg vet faktisk ikke. Ukjent venn. Opp, opp. Jeg sier sånn. Han heter Noe. Simon! Du, det kan være det er fint med det. Noen gang. Nå kan de høre meg. Poklo! Ja? Fordi jeg skaffet meg YT-kanal. Ja. Hvorfor heter det YT-kanal? Jeg vet ikke. Ser det feil ut? Nei. Vent til. Synes du det ser feil ut? Nei. Nå synes ikke jeg det. Men stopp, stopp! Å, du driver det. Tror du det bryr meg? Ja. Stopp! Hva? Stopp! Andreas! Jeg hater Andreas. Stopp! Hei. Hvis jeg dør, bare dør med ham.